Nå har vi Kranjec, som var på denne delte sjetteplassen. Skal vi få et nytt hopp i toppklasse her? Ja, det er vel over 225 meter. Hva sier jeg, 200 vant til Oberstdorf nå, 127, det er det samme som Anders Jakobsen. Og han får fratrekk, men han har mye å gå på vis-à-vis Jakobsen. 2,7 poeng. Og stilkarakterene er identiske med Jakobsen og Koffler. Det blir jevnt, tror jeg, med Jakobsen om en foreløpig andreplass. Jakobsen 225,2. Og Kranjec, hva får sloveneren her? 223,3. Og han er bak...